sounds like we first. No joke. As Andre General. Not all the lying tale. Yeah, you think you go first? Bruh! Oh my god! God! Wee! Fucking bitches. Won't see that. Damn, bro, it's this way! Keep going! Fuck, come on. Oh, nah, they had it. The spook of us. Bro. Goodbye. Goodbye, goodbye. Why? Huh? Hold on. What? Tony, go first. I think RC ser syner oss. Is it dead end? Nei. Faen! Jeg kommer til å tisse på meg selv, vent. You nasty ass bastard! What they meant by? Hørte dere noen løpe? Eller var det bare meg? Slutt, man! Ikke si sånn! Nei, jeg fucker ikke. Oh, what the fuck? Nei. Åh, bro, se! Se på han! I'm dying. Help me. You... Oh! Oi, fy faen. Vi establisher av forskjellige farger. Åh, her er det enda mer. Oh my god! Ja, jeg skrur lyset. Shhh! Ja, shhh. Ja, jeg hører han. Åh, faen. Åh, nei. Fuck. Løp. Gitter ingen. Ly? Han kom tilbake. Nei. Ja, jeg ser den, ass. Gutta! Oh my god. Ok, jeg er til... What the fuck? Can you find me? I'm here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Her. Jeg hører dere leve i mikken! 1, 2, 3, 4, 5... Det er krisen, man! Jeg klarer ikke det! Skås! Åh, nei. Han på is okay? Eller var det RC som slo på flashlight sitt? Uh-oh. Åh, fuck. Der, ja. We'll kill you. Yo! Let's go. Åh, ja, vi spawnet her inn. Ja, ok, dette er nytt. Ok, hvilken farge har boys lyst på? Det er rosa. Hva faen for meg? Det er blå, da. Ok, da gir jeg den, ja. Åh, note. There's something behind the gates. I can hear it breathing. No way. RC! Løp! Ikke skrik sånn! Oh my fucking god! Skal du dritten ut av meg? Jeg? Fucking Christ! Men jeg hørte fucking barn her, mann! Jeg er jævlig redd! Bro, jeg hørte musikken her borte. Nå kommer jeg nærmere her. Åh, nei, bro. Hun er der. Åh, jeg er litt fyr. Ha da. Ja, ha da. Sayonara, Nick! Vi går rett frem. Ja. Lenge siden da. Kast så mange glowsticks som dere kan. Ok. Åh, nice. Ok. Bro. Jesus, man. Følg meg. Nei, her har vi... Det var dead end. Ja, jeg tror det, men sorry. Løp! Åh, bro! Hallo! Hva faen? Nei! Tone! Ok, vi kan prøve å finne han igjen. Vi går til høyre her. Da går vi tilbake til der vi kom fra, tror jeg. Tony? Åh! Tony? Let's go! Gå dere frem da, fuck it. Ja. Det var et sted vi ikke gikk der, så det er som vi gikk veldig langt frem. Åh, hva faen? Nei! Er du fucking seriøs? Oh my god. Holy fuck. Ok, jeg er tilbake. Åja, hva faen? Løp. Ok! Røde glowsticks. Vi følger etter ly. Nei, spooky. Det er spooky, motherfucker. Hvor? Jeg så han. Sikker? Så du han ikke?
Ja, jeg så det han ikke! Åh, fy faen, han er spooky. Han er big, da! Ok, gå til høyre her, Gå til høyre her, fort! Han er jævlig treg, da. Oi, fuck. Ja, det var her vi tok den greia. Ok, vi må fort oss tilbake. Og så må vi gå rett frem. Vi unlocket her, og så gikk vi tilbake. Vi gikk aldri inn her, tror jeg. Hører du? Ja. Åh, nei, Tony. Han kommer. Do you honestly think you're fucking funny? Ja, bro, dere kom aldri tilbake! Ok, kom. Vi kan gå tilbake. Vi har den siste puzzle-pisen. Ja, vi har lyst til å explore oss. Vi må explore litt. Alright. Jeg går tilbake. Bly? Nei! Åh, Lise! Ok, nice. Hvor er Lysander? Dude, stakkars Karen har vært missing så lenge. Den første døren jeg og han gikk inn i, ville splittet med en gang på Grønmonsteren. Men hvordan vet du at det er der som er den siste silen? Mest sannsynlig hadde jeg sagt. Det var sånn eksperiment. Ja. Her da. Nice. Lysen! Her er det sånn... Åh, der er han! Der er det! Holy shit! Let's go! Det var akkurat det her vi trengte, fordi vi fant det her i sted. Det er det mest scared drit jeg noen gang har vært på igjennom, man. Dude! Jeg har gått alene, og gjort to puzzles alene. Oi! Åh! Fuck! Løp, følg meg! Hvor mange pedals mangler vi? Vi mangler en. En, det er den siste. Det er den her veien. Det er gamle veien. Det er denne veien exiten her, fordi jeg husker at flashlightet lyste på oss. Ja. Det er det jeg mener, men det... Løp den veien her! Her! Du kommer etter oss, løp! Japp! Åh, vent, er ikke dette dead end? Nei. Det er dead end, jeg sa ikke. Nei, vi er good. Jeg tror ikke det er rett bak oss. Holy fuck meg, ass. Ja, jep. Åh. Ok, her er vi. Halleluja. Fuck meg! Hun chaset oss så hardt!